Vi skal nå gå gjennom setningsleddet subjekt. Subjektet er den som utfører handlingen. For å finne subjektet kan vi stille oss spørsmål om hvem eller hva som gjør noe. For eksempel, hvem skriver? Per. Da er Per subjektet. Hva står i garasjen? Bilen. Da er bilen subjektet. Subjektet kan bestå av flere ord. Hvem dro på fjelltur? Den unge kvinnen dro på fjelltur. Per og Pål dro på fjelltur. Nå kan du sjekke om du klarer å finne subjektet i en setning.